Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. På denne dag, 5. april 1994, begår Kurt Cobain selvmord. Det er trist. Kurt Cobain, han var og er Nirvana vokalisten. Forresten, jeg vet ikke om jeg uttaler navnet på den filmen riktig, den der The Believer, eller om det er, for det er vel ikke The Believer, det uttales vel The Believer, og ikke The Believer. Nei. Det uttales The Believer. Det er jeg ganske sikker på. Tilbake til temaet. Kurt Cobain, han, og det bandet Nirvana. Det er, altså, Nirvana er et band som jeg har oppdaget i senere tid. Og det at det ble sånn da, at jeg da ikke oppdaget Nirvana før, det aner jeg ikke. Det har blitt sånn. Men jeg har oppdaget Nirvana, og jeg synes at de har veldig bra musikk. Og jeg har to dokumentarer, to Nirvana-dokumentarer. Cobain. Jeg har den nyeste dokumentaren. Cobain, Montage of Heck. Og så har jeg den Kurt and Courtney. Det er jo da om de to da, men det er jo, altså, i den Cobain, Montage of Heck, så er det jo tatt med begge to i dokumentaren. Men altså, jeg synes jo at den der Cobain, Montage of Heck, er mer detaljert og mer intim enn Kurt and Courtney, eller, ja, det er for det uttalet, det er vel sånn, for det er ikke and Courtney and Courtney, det er sånn og, sånn, ja, men det uttales vel Kurt and Courtney, ja. Det har gått rykter om at, eller, nei, jo, eller, nei, da er det ikke rykter, da er det jo rykte, fordi det har gått, det er et rykte om at, eller jo, det er rykter fordi, eller, nei, det er det ikke, det er et rykte om at, Kurt Cobain ble drept. Men det er jo et rykte. Det er jo da... og det, jeg velger jo da... Altså, denne videoen her, ikke sant, at... jeg kommer jo blant annet til å ha selvmord i
i tittelen på denne videoen. Men altså, det er ikke fordi at jeg vil ha fokuset på dødsfallet. Jeg har tenkt å se den Kurt and Courtney dokumentaren i dag. Og så skal jeg da høre på i hvert fall ett album. I hvert fall ett Nirvana-album. Kanskje to. Men i hvert fall ett. Og så har jeg lagt ut bilde av Kurt Cobain. I forbindelse med at det er da at det er den dagen, altså ikke dagen vet jeg ikke, men, eller, men det at jeg velger å ha da det som jeg kommer til å ha som titel på denne videoen, det er fordi at jeg da velger å at jeg da velger å det var et annet jeg begynte å skulle si med det jeg tror det men så fullførte jeg det ikke jeg er ikke sikker men at jeg det var at jeg det er ikke altså om det er på en mandag som Kurt Cobain tok sitt eget liv da han gikk bort eller ja, gikk bort eller ja tok sitt eget liv da, eller døde da eller ja, tok sitt eget liv om det er på en om det skjedde på en mandag at han tok livet av seg jeg er, altså når det kommer til rykter eller rykter så tenker jeg at det er jo ikke noe man må gå etter. Man må tenke at nei, han, det som ikke er rykte da, eller, ja. For det er jo ikke rykte at han, Kurt Cobain tok livet av seg. Han skjøt seg med hagle. Men det er jo, altså, det er jo ikke det som vi må ha fokus på da. Men altså, jeg velger allikevel å lage denne videoen. Så, men ja, for dette er jo en video som jeg synes skal bli sett på som en minnevideo. Og hvis det er Nirvana-fans, eller Kurt Cobain-fans da, en eller flere av dere som ser denne videoen, er Nirvana-fan, eller Kurt Cobain-fan, eller Nirvana-fans, eller Kurt Cobain-fans, så gjerne kommenter i kommentarfeltet under denne videoen. Jeg har lagt ut et bilde av Kurt Cobain på Facebook. Og så jeg skriver, eller, ja, skriver over, ja, og lagt til tre sånne duer, ja. Men, altså, hvorfor tok Kurt Cobain livet av seg? Det, altså, selv om man er berømt, og man har mange fans, så har man følelser. Men altså, selvmord, det er jo, altså, selv om man da, hvis man da er deprimert, og så tar livet av seg, så, når man har tatt livet av seg, så er man jo ikke deprimert lenger, da. Men altså, jeg er ikke for selvmord, men hva med de som blir igjen? Inklusiv fansen, da, men hovedsakelig de pårørende. Datteren, for eksempel datteren til Kurt Cobain, Frances Bean Cobain, og mora til Kurt Cobain, og
Kona til Kurt Cobain. Og så det jo, ja, og så det jo fansen da. Ja. Men altså, Kurt Cobain han lever videre i musikken. Rest in peace, Kurt Cobain. Men akkurat hva som er årsaken til at Kurt Cobain tok sitt eget liv, for det jo det som den offisielle dødsårsaken hans. Men det, altså, for det vel ikke et rykte at Kurt Cobain tok sitt eget liv. Det ikke et rykte. Men altså, jeg vet vel, altså, selv om jeg mener at vi må ikke ha fokuset på dødsfallet, så velger jeg å lage denne videoen for det, fordi at dette er en video som jeg ser på som en minnevideo. Ja. Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.